Hallo! Nå skal jeg altså lage en ny vlogg, og den skal nå handle om hest og rytter i balanse. For det er noe som jeg er veldig opptatt av. Og nå har jeg vært på kurs med Marie-Therese Engel, som er veterinær og har doktorgrad i rytterens sits. Og det er veldig spennende. Gjennom økt kroppskontroll og balansetrening så kan vi altså bedre våre prestasjoner på hesten, og også bidra til økt hestevelferd. Og en bedre posisjon, det vil også gi en bedre prestasjon, og på sikt også bli friskere hester og rytter. Nå altså på dette kurset som jeg har vært på, så har vi altså begge dagene startet med mattetrening på uten hest. Kom så! Ja, kom her! Nå må du gå litt vekk. Sånn er det. Vi har altså begynt med mattetrening uten hest, og der ble vi også gjort bevisst på vår fysiologiske kroppsholdning, og vi har øvd inn et balansert rideteknisk bevegelsesmønster, både på ball og på matte, hvor vi skal balansere både med øynene lukket og øynene åpne og forskjellige ting. Vi har også fått korrigert skjevheter på kroppen vår, og jobbet med stabilitet i kroppen. Noe som jeg har hjulpet meg veldig mye, for jeg har gått og slitt en del med en vond rygg, og hatt for mye vekt i denne siden her, og så jeg har jobbet med å stabilisere meg over kroppen min. Det er veldig mye å jobbe med, men det er viktig for å være åpen på ny læring, og det her er andre gangen jeg har vært på kurs med Marie-Therese, og jeg synes det, som sagt, det er veldig, veldig spennende. Så nå skal dere altså få se litt hva vi har jobbet med, og også høre litt hva Marie-Therese kan fortelle litt om hva hun ser etter oss hester, eller oss rytterne som hun jobber med. Så jeg håper jeg dere liker den. Ok, super, takk. Ja, nå er vi på Oppdal, og vi er så heldige å ha fått Marie-Therese Engel her på besøk til oss. Og hvem er du, og hva gjør du? Jo, jeg er da veterinær. Jeg jobber hovedsakelig med halvtidsdiagnostikk hos hest, men har tatt en doktorgrad i ryttere, opposisjon og sits. Og med det så underviser jeg veldig mange ryttere, da, både nasjonalt og internasjonalt, på alle typer nivåer. Og det handler da hovedsakelig om å klare å finne sin posisjon når man rir, for å kunne lage teknisk gode løsninger for å håndtere sin kropp med hestens kropp. Så det å klare å finne balanse og harmoni mellom to individer, det handler hovedsakelig om å grunnleggende finne en god posisjon for at forutsetningen skal legges godt for teknikken. Hvorfor er dette så viktig? Nei, det er sånn at det er av flere grunner. Det ene tingen er at vi ønsker jo alltid å prestere bedre, selvfølgelig. Sånn at det å skape bedre prestasjon, det handler også om å forstå detaljene og basics i veldig, veldig, veldig god detalj, da. Samtidig så handler det om et helseaspekt. Mm. Det handler om helse for to individer. Vi har ikke bare sånn at vi skal ha helse for den firbente krabaten, som kanskje er min veterinærmessige etisk ståsted. Mm. Men det handler også om god helse for de som skal sitte oppe og orke å sitte der oppe i mange, mange år. Ja. Og det er faktisk sånn at dette er jo den idretten på verdensbasis som er blant de med mest rygg- og nakkesmerter. Så det er klart at det vi gjør når vi sitter der oppe, det er kanskje ikke alltid så veldig gunstig på kroppen vår. Så, og det er klart at er det noen av oss som får vondt når vi rir, så hemmer vi også prestasjonen i veldig stor grad. Ja. Både selvfølgelig for hesten vår, men også for oss selv. Vi snakket jo litt tidligere om at i alle andre idrettsgrener så er det på en måte veldig fokus på dette her med teknikker og kropp og kroppsbeherskelse og sånn. Er dette ganske nytt innenfor ridning her i Norge? Eller? Jeg vil jo si at, liksom, at det har gått en endring i skolen de siste 10 årene. Ja. Det ser man jo både på internasjonalt nivå i dag, se hvordan man tenker innenfor England og Sverige og Nederland og de store nasjonene, så er det klart at vi har gjort en enorm endring på det å tenke sin egen posisjon. Ja. Når vi er ute og foreleser og jobber i mange andre land, så er det jo ikke sånn at dette er noe fremmed for noen. Nei. Det er fremmed for nordmenn. Ja. Og det er klart at det er nok fordi at vi har nok en litt annen bakgrunn på det å tenke ryttertrening kontra hestetrening. Ja. Så jeg vil si at nå tror jeg ikke det er så fremmed for så mange. Nei. Lenger, men når vi startet så var det litt mer i fremmed. Ja. Ja.
Nei, jeg må jo si, Emma, hva synes du om teamet? Du har jo redd på Maria Therese tidligere. Jeg synes det var veldig gøy. Og det gøy å finne knapper, sånn at du får det bedre. Jeg så jo veldig stor forskjell på din posisjon og på hesten, nå når du slutter teamet. Nei, det er veldig, veldig gøy, og vi er jo så heldige, og vi er kjempetakknemlige for det at vi får den hjelpen for vi får deg. Jeg er veldig takknemlig for at jeg får lov å komme også. Ja, det er bra. Supert. Tusen takk. Jeg synes du har litt mer trykk i venstre og høyre. Det er sikkert at jeg tenkte at jeg ikke strykket så mye høyre. Den er veldig fin. Den er kjempefin. Superfin. Sånn, du har med venstre utvendig en glass. Ja. Og så kan du gjerne tørre å svinge litt mer. Du har liksom gjøre litt store utslag i meg. Ja. Ja, hvordan er trykk i rumpa nå? Nei, men kjenner jeg trykk oppi her. Du må trykke opp i det her. Ja, bra det. Er det bra? Ja, ikke sant det? For nå tegner du rotatorene dine som går her sånn. Så det gjør ingenting. Så her kommer du til å kjenne deg både støl og alt. Det er bare bra det. Etter. Ja, helt korrekt. Ja. Så du må kjenne at du ikke løfter opp høyre sittebenn. Du må kjenne at du får trykk ned på den. Den er veldig fin. Den er veldig fin. Hvis du skal gå fra den volten der inn i en varsade, hva er det hesten trenger å gjøre i en versjon med bakparten? Og når du skal gjøre bytte, så flytter du bare høyre hofta fra. Den kan du bytte. Ja. Høyre, venstre, høyre, venstre. Sitt. Høyre, venstre, høyre. Ok. Åh, jeg klarer ikke å si noe. Du er veldig søt. Jeg tror jeg er veldig søt. Hallo! Ja, nå skal jeg lage en ny vlogg. Og denne gangen så handler den om hest og rytter i balanse. Gjennom økt kroppskontroll og balansetrening så kan vi også da få et bedre prestasjoner på hesteryggen. Og også kan vi faktisk